Skal vi se, i dag skal vi lage ostekake. Eller jeg skal vise hvordan jeg laget ostekaken, i alle fall. Norsk ostekake. Her har vi ingrediensene. Jeg kan jo for så vidt trykke på pause her og vise. Melis. Eller hva heter det på engelsk da? Powdered sugar, tror jeg. Ja. Her har vi jordbærgelé, sitrongelé. De kommer i pulver som du koker opp vann og blander sammen med. Kremost, rømme, kremfløte, meierismør og havrekjeks. Kjempegode, de der Bixit, og billige. Alt dette får du kjøpt på dagligvarebutikk i hvor som helst i Norge. Til å lage bunnen, starten på kaka, den der, så smelter vi smøret og knuser kjeksen. Blander sammen. Jeg glemte å filme det. Men selve osten, den har jeg husket på å filme. Der har vi melis, rømme og ost. Det blander vi sammen, de tre. Og så tar vi, skal vi se, legge til kremfløte, ja. Vi kaller det fløte på norsk når det er flytende. Og når jeg har pisket den ferdig, så kaller vi det krem. Her har du det. Kremen er ferdig hvis du kan gjøre sånn. Vi tar og blander de to sammen. Her står det i oppskriften at du skal være forsiktig når du blander. Jeg er vel ikke så forsiktig. Så mangler vi en ting til osten, og det er gelé. Skal vi se, trykke pause her. Her, vet du, her står det, ja. Her står det 5 dl vann på selve pakken. Det ignorerer vi helt. Vi trenger bare 3, eller egentlig 2 kanskje. Denne gangen brukte jeg 3 dl vann. Jeg ville brukt 2 neste gang heller. Kaken ble litt for slapp, kanskje. Det er derfor vi legger til gelé, for å få osten til å ikke flyte ifra hverandre. Geléen er veldig lett å lage. Du har varmt, eller kokende vann, og blander pulveret. Men det tar lang tid å vente på at geléen skal bli kald, så da gjør jeg slik. Slik, ja. Da slipper du å vente i en time, og kan være fornøyd på 15 minutter. Ta og sjekk temperaturen før du har den i resten av røra. Men når den er kald, men pass på at den ikke blir stiv, så kan du blande sammen, sånn som dette. Som du ser, så har jeg tatt 3 dl, og derfor ble røra litt vel flytende. Jeg foretrekker litt stivere røre. Men vi tar og heller den oppi formen. Jeg bruker en siv. Er det siv det heter? Ja, noe sånt. For å prøve å bli kvitt klumpene. Riste litt for å prøve å få toppen flat, sånn at kaken skal se fin ut. Det er vanskelig å snakke bare bokmål. Dialekten min kommer fram uansett. Beklager det. Den kaka, eller kaken, den kaken skal i kjøleskapet i 4 til 6 timer før den er stiv og klar til å spise. Når det har gått 3 timer, kanskje, så kan du lage topplokket. Det er laget av jordbærgeléen. Jeg tror ikke jeg trenger å vise hvordan man lager den. Det er helt det samme. Men.
Her. Ok, så her har jeg gjort feil veldig mange ganger. Ikke hell geleen fra høyt oppe. Kom deg helt nedpå, og hell veldig forsiktig rundt. Skal vi da, jeg tror jeg viser det egentlig. Ja, se. Sånn. Veldig forsiktig, for hvis du heller fra for høyt, og den kommer ned i ganske høy hastighet, så blander den seg med osten, og det blir ikke pent. Veldig viktig detalj. Sikkert ikke. Her var jeg storfornøyd, så jeg ga tommel opp. Det er bare å venne seg til. Det gjør jeg ofte. Sånn. Da har jeg 3 timer til, men jeg tok og ventet til neste dag. Jeg ventet til neste dag. Jeg tok med denne kaka til... Jeg klarer ikke å slutte å snakke dialekt. Jeg tok med denne kaken til jobb for å gi til kollegene mine. De var storfornøyde. Og det håper jeg at du også er. Takk for denne videoen. Jeg skal prøve å lage mange flere. Ikke om baking, mest sannsynligvis. Men det var dette jeg gjorde i dag, så det var dette jeg filmet i dag, og det er dette dere får se på i dag. Takk for meg. Ses neste gang.